Ok, så nå skal jeg gjøre noe som jeg egentlig synes skikkelig ekkelt, og det at jeg skal filme meg selv offentlig, og du kan være med på denne reisen. For hvorfor vil jeg utsette meg for denne plagen her sånn? Jeg skal også gjøre det i et ærend jeg har, for jeg skal faktisk kjøpe noen nye kameraer, og du kan bli med meg inn, og så bli med på denne prosessen, og hvorfor du også bør utsette deg for litt ubehag av og til, hva som det kan føre videre til for deg. Ja, så da skal vi inn her på Kjell & Få. Vi skal kjøpe overvåkingskamera som de skal bruke i et prosjekt, som vi skal ha sammen. Om vi får lov til å filme der inne, det vet jeg ikke ennå, så må vi spørre oss til kattelse. Jeg tar en link overvåkingskamera. Så da har vi kjøpt nye overvåkingskamera til et opppussingsprosjekt som vi skal filme. Og her kommer det folk kjøpt mye. Det jo selvfølgelig lettere når jeg har en med meg som kan hjelpe meg. De fleste vil jo holde tørre å gjøre dette her, og jeg synes likevel det så greit å bare prøve litt. Står jeg her nå på Majorstua i verste trafikken. Ja, det noen som ser på. Det noen som lurer på hva i all verden det hun dama der driver med egentlig. Men likevel så det bare det ikke så ille som det man tror. Det går som regel bedre enn det du tror. Så jeg skal komme med noen flere tips til hva du skal tenke på. Et tips også at man bare filmer seg selv når man gående. Fordi at du holder på sånn selfie-modus. Og når du gående så ser du det litt dynamikk, det litt endring, det flere ting som skjer. Og jeg passer alltid på at jeg ikke prøver å ikke få med meg folk i bakgrunnen, sånn at det blir gjenkjennbart da. Det det eneste jeg tenker på. Så da skal jeg snakke litt mer om hvorfor jeg utsetter meg for dette ubehaget. Fordi at det jo klart at det ubehag. Det har allerede sagt dette her, at det gjør det for å utfordre komfortzonen litt. Samtidig, fader, så blir det veldig vondt. Samtidig som jeg vet at det mange som sliter med akkurat dette her, så da tenker jeg at da må jo jeg gå foran som et godt eksempel. Og jeg skal fortelle litt mer nå hva jeg gjorde, hva jeg tenkte, og hvordan jeg faktisk prøver å bearbeide hodet mitt for å få til dette her. For det første, det faktisk det at det meste sitter i hodet. Du redd for, kanskje for å ikke være profesjonell nok, at folk vil se rart på deg, at folk vil tenke hva i all verden, så selvopptatt den personen der kanskje det en sånn type influencer-type som bare tenker mest på seg selv og skal ta selfie-bilder og sånne ting. Det trenger jo slettes ikke å være sånn heller. Det jo mange som driver og skal filme seg selv i ulike settinger. Så dette her med å forberede deg, tenke på at dette her skal jeg faktisk gjøre om en stund, ha en konkret plan med det du har tenkt å gjøre. Jeg har forberedt meg egentlig mentalt nå faktisk i flere dager. Jeg var nervøs for det. Jeg hadde tenkt å filme et helt annet sted. Det skjedde noe da. Jeg fikk vondt i magen og sånne ting og måtte avslutte. Så jeg sier igjen, du ikke alene. Dette her kommer til å gå greit. Det skal komme med noen flere tips også nå. Nummer 2 jo at du skal fokusere på budskapet ditt og ikke på de folka som rundt deg. Det budskapet ditt til den rette målgruppa di som skal fram, ikke sant? Og målgruppa di sitter kanskje der og venter på at nettopp du skal klare å formidle dette budskapet, og om de ikke sitter og venter på deg, så det en mulighet til å oppdage deg, sånn at du faktisk får vist dine produkter, dine tjenester, det du kan hjelpe andre med. Så hvorfor skal for eksempel det også være på et offentlig sted som faktisk ikke så ekkelt som det du tror? Hvorfor skal det hindre deg i å nå fram med budskapet ditt? Det spørsmålet kan du faktisk stille deg selv. Ok, så tredje tipset hvis du nervøs, så si det, fordi at det gjør deg faktisk mer relaterbar for dem du faktisk snakker til. Så du kan bare si at dette litt nervøs, men du må også huske på det at når det gjelder video, så kan du faktisk klippe det bort, ikke sant? Bortsett fra hvis du har noen livesendinger og sånne ting, men livesending, så kan du også bare si det, men du vil som regel ikke ha en livesending ute blant publikum. Det fjerde punktet smil og vær åpen. Hva det verste som kan skje? Hvis du skulle filme deg selv på et offentlig sted, og det noen som faktisk, hva det hun eller han driver med, kanskje de faktisk kommer bort til deg og så spør hva det du holder på med. Da kan du bare si det da. Jeg driver og filmer for et eller annet prosjekt jeg har, ikke sant?
Så også for dem som skal se på deg på video etterpå, så smil og vær åpen. Jeg glemmer det av og til, men prøv å huske på at du skal trekke opp i et smil, fordi at det har ganske mye å si for hvordan du fremstår på video. Nummer 5, det er ikke sikkert at du noen gang må utsette deg for dette her, fordi at det kommer litt an på, du skal alltid passe på, er det viktig å filme på dette stedet her i min bransje. Det som er viktigere hvis du skal være med på video, så er det at videoen skal selvfølgelig passe til din bransje. Jeg skal nå ha en liten utfordring til deg. Jeg synes at du også skal prøve. Ta et lite klipp av deg selv hvis du aldri har filmet deg selv før. Ta et lite klipp. Begynn gjerne inne hvis du ikke tør utendørs først. Og så når du har gjort dette her, del dette her. Tør å dele det i sosiale medier. Jeg vet det er mange som allerede gjør dette her, men tør uansett å utfordre deg selv litt med noe du ikke har gjort før. Kanskje hvis du er vant til å sitte inne på et kontor og filme deg selv der, så prøv å gå ut og se hvordan det blir, og da kommer du til å komme ut for noen andre utfordringer, sånn som sollys, skiftende lys, mikrofonstøy og litt sånne ting. Men prøv å gjøre det så enkelt for deg som mulig, bare for at du skal komme deg forbi denne komfortsonen. Og da vil du se, hver gang du kommer forbi komfortsonen, så vil du se at det blir en seier over deg selv. Da må du ikke være for streng mot deg selv heller, for det er klart, det blir ikke perfekt. Når det er sagt, så er det også veldig ålreit å ha noen som blir med deg og filme, fordi at når du har en annen person som er der, så føler du deg litt tryggere. Og jeg, eller Videomerkeskolen, vi vil veldig gjerne gjøre det, og vi kommer til å sette i gang kurs fremover nå, så hvis du er interessert og får hjelp fra oss, så skriv det i kommentarfeltet, skriv bare hjelp. Det er verdt å gjøre det. Du tenker kanskje at hvorfor skal jeg gjennom dette her, sånn som meg? Hvorfor skal jeg gjennom dette? Hvis det er noe som er viktig for deg å få gjort, så prøv å få gjort det. Jeg vet at video gir veldig god effekt. Du får ofte mye spredning av det, og dessuten så er det en autoritetsbygger for dem som skal se på deg når du driver bedrift. Og hvis du har lyst til å lære enda mer om dette her, så har jeg faktisk en gratis sjekkliste til deg som du kan laste ned nå. Den heter 123 klar for video sjekkliste, og jeg legger link til den i beskrivelsen eller i første kommentar under. Du kan også nå ta og se videre på neste video som kommer her. Det er en spilleliste faktisk, og der får du enda flere tips om hvordan du kan gjøre deg klar for video. Det er innspillingsteknikker der, det er redigeringsteknikker, så du kan prøve det. Og så ser jeg deg faktisk i neste video.